Jævel, sjekk her, da. Hva må det være? Å, fy flate. Du, skolemusikken skal loppemarked i helgen, vet du. Det er stilig. Men loppemarked, det hadde ikke vært så dumt. Da kan vi få rydde opp alt skrotet oppe på loftet også. Ja, det står her. Og de tar imot lopper på skoleplassen fra klokka tre. Da slipper vi alt det maset med å leie konteiner og greier. Det er jo veldig mye drit her oppe, er det ikke det? Skal jeg love deg? Gamle pinnestoler og halvspiste, gamle møllspiste kommoder og klær. Heng opp bort til mora di, Nils. Du, slutt å fleip, da. Nei, det, du, bare vent. Til hun får se den der gamle møllspiste hatten etter tanta mi som er oppe på loftet her. Hun kommer til å bli helt vild, skjønner du.